morgen. Det er tirsdag. Jeg er trøtt, og jeg skal spise frokost. Dere kan så vidt se bamsen på servelaten. Jeg skal nå inn og jobbe litt. Jeg skal ikke jobbe så veldig lenge i dag. Og så skal jeg til Pia. Vi skal ordne et par ting for farmor. Og så er det filmedag. Kanskje jeg må ta meg en lur på sofaen til Pia. Vi får se. Jeg skal prøve å la være. God morgen. Jeg er på vei ut døra for å gå opp til farmor og hente noen greier som vi trenger hos henne for å gjøre de ærendene som vi må gjøre for henne. Og så er Guro på vei fra jobb hvert øyeblikk. Hun slutta 9:45, og klokka er nå 9:50, så jeg regner med henne. Greit det. Tid for lunsj. Vi er på Råde Bakeri på Rygge Storsenter, og jeg har kjøpt meg en rekesalat. Jeg dilla på den, den er så god. Jeg har også kjøpt meg en appelsinjuice. Ikke trøtt jeg? Nei. Det ser ikke sånn ut i hvert fall. Nei, det synes jeg ikke. Jeg var liksom klar til å bare knipse deg litt igjen på nesa til før du sovna. Skal du bevege vars da, så du ikke sovner? Ja. Jeg vet at du heter Cecilie. Jeg bare husker plutselig etter navnet hennes. Den fargen var kjempefin. Hun har jo begynt som en sånn på My Story, så driver hun å lære bort strikking og sånn. Jeg har bare investert, ja da. Den er sånn farge vi skulle hatt den gangen, vet du. Ja, til Halloween. Mm. Jeg vet ikke hvorfor vi ser på garn, for vi strikker ikke eller hekler. Nei, men nå skal jeg jo lære deg av Cecilie. Skal du lære meg å strikke? Nei, jeg skal lære deg av Cecilie, sier jeg. Ja. Ja, nei, hun er så veldig stor ut, så jeg vet det er jo mye. Hun er sur i dag. Ja, det er... Jeg blåser vekk i Moss i dag, så må fikse litt på håret. Håret mitt blir jo allerede liksom poofy på grunn av det regner ut, og det blir nå vått etter at jeg har fønet det. Men det får bare gå. Så nå er vi hos farmor, for vi har vært og ordnet det vi skulle for henne. Har klart å huske på alt til og med. Ikke dårlig, ikke dårlig. Ulikt oss, men ikke dårlig. Første. Men som sagt, den er jo på vei ut, så den skal de... Den der? Ja. Så den skal de ikke ha lenger. Fordi... Vi må kanskje dra det litt igjen den veien. Altså mot deg, eller blir det dumt på grunn av stolen? Sånn, mm-hmm. Så må vi ha det under. Litt til? Jeg tror jeg faktisk... For hvis bordet kommer over her nå, så blir det fortsatt plass. Ja, skal vi prøve å sette på plass bordet da, så ser vi. 1, 2, 3. Så turen igjen, så ser vi. Sånn, men nå er det litt langt. Litt mot, nei, altså du må se den ned på gulvet. Ja, jeg ser den ned på gulvet. Ja, for nå ser du skjevt. Litt, den siden må litt mot deg. Ok. Og så må du flytte stolen. Nei, litt til. Ja. For at det er... Pia er dypt konsentrert. Filmer close-up av noen produkter som vi hadde lagd innkjøpsvideo på. Husk på de tre der også, da. De tre hva? De som jeg hadde som ikke. Da. Innkjøpsvideo fra Loco kommer til uka. Vi har kjøpt masse sånn hudpleieprodukter. Oh no!
påsken! Det var veldig deilig å få seg en liten lur. Liten lur, men... Ok, 1,5 times lur da, så det var ganske lang lur egentlig. Men deilig i hvert fall. Pia snakket jo om det i går, at hun skal tatovere seg 7. mai. Folkens, nå ser det ut som jeg skal det også. Vi skal... Ble vi igjen? Fredag. Ja, på fredag så skal vi snakke med hun som skal tatovere oss. Jeg slang meg på. Petter, til jul 2016 så fikk jeg gavekort på tatovering av Petter. Han ville gjerne gi meg den Always-tatoveringen som jeg har lyst på underarmen. Og det ser ut som jeg skal ta den 7. mai. Eller det ser ut som jeg skal ta den. Jeg skal ta den 7. mai. Så, yay! Veldig rart å tenke på at han nå snart skal på plass. Men jeg er veldig sikker på beslutningen min, det er jeg. Så, jeg gleder meg skikkelig, skikkelig, skikkelig. Og nå er det liksom bare det å bestemme seg for størrelsen. Jeg tror jeg har bestemt størrelsen. Den kommer i hvert fall til å bli større enn den jeg har på håndleddet. Så, yay! Nok en dag, og nok et pushespill er ferdig. Å, se! Askepott! Det her var skikkelig fint, men det var vanskelig. Fordi kjolen tok tid, og det grønne her bak, i bakgrunnen tok tid. Så det var mye sånn likt, sånn sett. Men... veldig, veldig fint. Så, woohoo! Nå har vi bare ett Disney-puslespill vi ikke hadde puslet igjen. Eller to, kanskje. Med det lille. Ja, med det lille tar det to. Nå, klokka er 12:30, så nå skal jeg pakke sammen sakene mine, og så skal jeg kjøre hjem. Så jeg får redigert vloggen og gått og lagt meg, egentlig. Så... skal vi si ha det sammen, Pia, eller skal du vlogge noe mer? Vi har jo opp til flere bursdager. Vi har bursdager et øyeblikk. Skal vi se. Nei, men just nå. Jo, Jørgen har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og det er også en hilsen da fra Kristine. Gratulerer så mye med dagen din, Jørgen. Du er kul. Hilsen, Kristine. Og så har Mari bursdag i morgen, så gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop! Og nå kan vi si natta. Nå kan vi si natta. Fordi nå skal jeg kjøre hjem, eller først pakke sammen alle tingene mine, og så kjøre hjem. Så ses vi i morgen. Tusen takk for i dag. Håper du har hatt en kjempefin dag, og så ses vi. Mwah.